Hei. Betydningen av å planlegge et prosjekt grundig kan ikke understrekes nok. Planleggingen av prosjektet eller masteroppgaven skal ende opp i en forskningsprotokoll som inneholder en detaljert fremstilling av hvordan prosjektet er tenkt gjennomført fra A til Å. Så med klare planer så er det lettere for å lykkes. Vi skal i denne forelesningen gå gjennom de ulike elementene i en protokoll, og hva den skal inneholde og hvilke spørsmål den må kunne besvare. Den første delen av protokollen skal besvare følgende spørsmål. Hva er bakgrunnen for at vi ønsker å utføre undersøkelsen? Hva er gjort tidligere på dette området? Hva er formålet eller hensikten med undersøkelsen? Og hvilke forskningsspørsmål som skal besvares? Vi starter fra toppen. Tittelen på prosjektet bør være så informativt at den gir assosiasjoner til det prosjektet handler om, helst uten å være for lang. En undertittel kan være en mulighet for å få inn tilstrekkelig informasjon om prosjektet. Så skal du sette leseren inn i begrunnelsen for at du har gjennomført akkurat dette prosjektet. Først, hva vet vi fra før? Og gjerne smale fort ned til akkurat denne spesifikke situasjonen eller forskningsområdet. Hva viser tidligere studier om akkurat dette temaområdet? Helst ikke bare referere direkte fra en og en studie, men prøv å sammenfatte meningsinnholdet fra flere studier, og prøv å gjøre det med din stemme. Men husk da alltid å referere til opphavslitteraturen. Så skal du presentere kunnskapshullet, eller det vi ikke vet om dette området. Det kan være at du finner noen uenigheter, konflikter eller motstridende funn. Kanskje er det for få eller for svake studier, sånn at det er nødvendig med flere lignende studier for å kunne dra sikrere konklusjoner. Det er ofte av interesse å presentere egen motivasjon for prosjektet. Har du for eksempel egne erfaringer som kan være relevant her? Kunnskapshullet må ikke være for stort, men det må tydeliggjøres eksplisitt, fordi det er akkurat dette hullet du skal fylle, enten litt, delvis eller helt, med akkurat det du skal gjøre, og det er jo genialt. Så må du beskrive hva som er det overordnede formålet eller hensikten med prosjektet. Det kan for eksempel være å utvikle en metodikk for mer nøyaktig diagnostisering av en tilstand eller en sykdom. Og helt til slutt så må du beskrive problemstillinger eller forskningsspørsmålet. Det du har gjort til nå, det er altså å bygge opp et rasjonale for studien din. Jo mer arbeid du legger i denne delen av protokollen, desto bedre vil prosjektet bli mottatt hos instanser som skal godkjenne det. Vi har nå tatt for oss de første spørsmål som protokollen skal besvare. Som du kanskje ser, så er dette ganske identisk med introduksjonen på en hvilket som helst vitenskapelig artikkel. Det vil si godt arbeid her, og du er stort sett ferdig med store deler av introduksjonen i selve masteroppgaven. Vi forlater denne delen, og så går over til de neste spørsmålene som protokollen skal besvare. Hvordan skal vi gå frem? Hva eller hvem skal undersøkelsen omfatte? Hva skal telles, måles, observeres eller forstås? Hvordan skal data innhentes? Og hvordan skal data lagres, kvalitetssikres og analyseres? Her ser du sikkert at innholdet i de punktene handler om metode. I protokollen så skal du beskrive faktisk hva du skal gjøre og hvordan, mens i selve masteroppgaven så beskriver du hva du har gjort. Vi skal se litt nærmere på de enkelte punktene. Vi starter med det første. Hvordan skal vi gå frem? Ja, hvordan skal vi gå frem? Designet skal fortelle hvordan studiene er planlagt for å besvare problemstillinger, altså fremgangsmåten på et overordnet nivå. En liten kort repetisjon her, så grovt sett så kan vi jo dele inn i eksperimentelle og observasjonelle design. I eksperimentelle design, som for eksempel randomiserte, kontrollerte studier, eller mer kvasi-eksperimentelle studier, så handler forskningsspørsmålene om å finne årsaker eller effekter. Det observasjonelle designet består av eksplorative og beskrivende studier.
Eksplorative studier er blant annet kohortstudier, metodologiske studier og korrelasjons- og prediksjonsstudier. Systematiske oversiktsstudier og metaanalyser oppsummerer både eksperimentelle og eksplorative studier. Til slutt har vi et godt knippe med fortrinnsvis beskrivende studier. For observasjonelle design må retningen på studien i forhold til tid beskrives. Er det en prospektiv studie som følger deltakerne eller objektene fra startpunkt og fremover i tid? Er det en retrospektiv studie som registrerer data som har vært innsamlet tidligere, kanskje til andre formål? Er studien langsgående i tid, enten bakover, men oftest fremover, så kalles den for longitudinell. Og til slutt, tverrsnittstudien, eller cross-sectional studies. De samler inn data på ett måletidspunkt. Når studiedesignet så er beskrevet, er neste spørsmål som skal besvares. Hva eller hvem undersøkelsen skal omfatte? Og svaret på dette spørsmålet er en beskrivelse av studiepopulasjonen og utvalget ditt. Populasjon er den gruppa vi ønsker at våre resultater skal kunne være gyldig for eller generaliseres til. Det kan være personer eller undersøkelser eller bestemte situasjoner. Du må bestemme hvilke egenskaper denne populasjonen skal ha. Utfordringen er ofte å finne et utvalg som er representativt for denne populasjonen. Og klarer man ikke det, så risikerer man en feil som kalles for seleksjonsfeil eller seleksjonsbias. Protokollen må derfor fortelle i detalj hvordan utvalget skal velges ut. Protokollen skal også si noe om hvor mange som skal inkluderes. Det må beregnes hvor stort utvalget skal være for å kunne dra sikre nok konklusjoner. Dette kalles i statistikken for styrkeberegning. Neste spørsmål som protokollen skal besvare er hva skal telles, måles, observeres eller forstås? Altså, hvilke variabler er nødvendig å inkludere for å besvare forskningsspørsmålene, og hvordan skal disse benyttes? Et godt råd. Ta med så mange som nødvendig, men så få som mulig. Ofte så skjer den feilen at studenten eller forskeren bare gyver løs på datainnsamlinga før det er foretatt en kritisk gjennomgang av hvilke variabler som trengs, og hvordan disse er definert eller hvordan de er tenkt brukt. Det kan være en god øvelse å sette opp i tabeller og figurer på forhånd hvordan det senere er tenkt presentert. Variablene skal altså først velges, og så skal hver variabel entydig defineres og målenivå oppgis. Her er det viktig å orientere seg i litteraturen først. For å kunne sammenligne med tidligere undersøkelser, så må vi bruke de samme måten å måle fenomenene på. Ideelt sett bør man ta seg tid til å lage en variabelliste i protokollen med variablenes betegnelse, definisjon og målenivå som her. Det neste spørsmålet er hvordan skal data innhentes og oppbevares. I denne delen av protokollen skal du beskrive prosedyrene for innsamling av data, gjerne i en kronologisk rekkefølge etter hvordan du planlegger å gå frem. For det første, hva skal du måle med? Skal det gjøres bildeopptak, måles stråledose, kliniske undersøkelser, måling i biologisk materiale, intervju, spørreskjema, etc. Mulighetene er mange. Protokollen skal også fortelle hvordan måleinstrumentene skal kunne standardiseres for at undersøkelsen skal kunne etterprøves senere. For det andre, hvordan skal du måle, og hvor mange ganger skal du måle? Beskriv den planlagte gjennomføringen av måleprosessen fra A til Å. Er det for eksempel nødvendig med en pilotundersøkelse? Og dersom du skal intervjue eller observere, så skal du legge ved intervjuguide eller observasjonsguide. Ideelt sett så ønsker man at alt skal gå som planlagt, hvilket det egentlig sjelden gjør. Men likevel er det bedre å ha en plan som man må justere enn ingen plan. Det siste punktet handler om datahåndtering. Man må tenke gjennom og beskrive hvordan data skal håndteres etter at de er innsamlet, hvor de skal oppbevares og hvor lenge de skal oppbevares. Her viser til forelesninger om datahåndtering fra NSD Personvernombudet.
Planer for hvordan dataen skal sammenfattes og analyseres er det siste momentet som skal beskrives i denne metodiske delen av protokollen. Erfaringsmessig så er dette det ganske utfordrende punkt å beskrive, fordi det er så langt frem i tid, og kanskje har du ikke lært engang analysemetodene du skal bruke. Likevel så må du ta utgangspunkt i forskningsspørsmålet ditt, og beskrive de analysemetodene som du mener er hensiktsmessig å bruke. Det betyr ikke at du er lyst til å bruke dem, men det er en foreløpig plan. For kvantitative data beskrives eventuelt kategoriseringer av variabler og hvilke statistiske analyser du har tenkt å bruke. Også programvare kan oppgis. For kvalitative data beskrives hvordan tekstdata skal behandles, eller ved en litteraturstudie hvordan artikler skal velges ut. Den siste delen av en protokoll omhandler prosjektorganisasjon, utstyr, økonomi, etikk, godkjenninger og tidsplan. Hvordan skal prosjektet styres og organiseres? Arbeidsoppgavene for medarbeideren i et prosjekt skal spesifiseres under prosjektorganisasjon. Et masterprosjekt kan være en del av en større studie, og da må det tydeliggjøres hvilken rolle eventuelt andre deltakere har i ditt masterprosjekt. Hva trenger du av personell og utstyr, og hva koster prosjektet? De ressursene som inngår i prosjektet skal beskrives både på personell, utstyrs- og driftssiden. Og innsatsen bør tallfestes så langt det er mulig på alle nivåer i prosjektet. Det er sjelden dette er nødvendig i masterprosjekter, men det er likevel en nyttig øvelse å gjøre tidlig i planleggingsfasen. Ved eventuelt senere søknader om ekstern finansiering, så må det settes opp et realistisk budsjett, og det må gjøres rede for hvordan prosjektet er tenkt finansiert. Så, hvordan er tidsplan og fremdrift? Tidsplanen skal inneholde en realistisk fremdriftsplan, hvordan du må sette av nok tid til de ulike delene i prosjektet. En fase som ofte underestimeres er denne analyse- og rapporteringsfasen. Så det bør legges inn milepæler i prosjektet, hvor spesifikke delmål skal være nådd. Er prosjektet etisk forsvarlig? Og trenger prosjektet godkjenning fra REC, eller må det meldes til NSD, personvernombudet? For disse to punktene så vil jeg vise til forelesninger om forskningsetikk og personvern fra NSD, personvernombudet og REC. Det siste spørsmålet protokollen skal besvare er hvordan og for hvem resultatene skal presenteres. Altså, hvordan skal det formidles eller publiseres? For masteroppgaver så kan det å holde foredrag på relevante faglige arenaer, både for kollegaer og pasienter eller brukere, være en fin mulighet. Kanskje kan du skrive en fagartikkel? Eller hva med å sende et abstrakt på en faglig kongress og ønske seg en poster eller helst et foredrag? Det mest utfordrende, men også det mest spennende, er å få hjelp til å videreformidle masterarbeidet til en vitenskapelig artikkel. Uansett hva du tenker om dette, så bør disse planene beskrives i protokollen. Utgangspunktet er at godt vitenskapelig arbeid ikke skal bli liggende i den såkalte skrivebordskuffa, men komme seg opp av skuffa og ut i verden. Oppsummert så kan protokollen disponeres på denne måten. Da. Introduksjonsdel med tittel, bakgrunn, formål og forskningsspørsmål. Den metodedelen med design, utvalg, variabler, datainnsamling og analyse. Og siste del med organisering, ressurser, tid, økonomi, etikk og publisering. Så avslutningsvis så vil jeg si at med en godt gjennomarbeidet protokoll, så er du faktisk godt i gang med masteroppgaven din. Det er bare å begynne å glede seg. Lykke til!